Hva skal jeg si? Operette, det jo en slags lett opera. Man kan jo tenke litt sånn at opera og ordet lette, og så kan man ta bort L, og så A, og så får man operette. Så opera og lette går veldig godt sammen, så det lettere opera på en måte. Det handler ofte om ting som ikke så dårlig, og ting går greit. Og det litt sånn, jeg litt sånn. Og jeg og Anders, vi satt ofte på plattis på kameret inn etter sammen med jeg. Og så fant vi ofte veldig mange sånne fine svisker, som vi kalte det, fra bretter og minor og dyr. Og jeg gikk så veldig veldig godt tiltale meg, sånn at de liksom, ja, vi snakker med en helt spesiell måte. Og jeg snakket ofte om at det greit å se en livet med en sjampanjeglass, for da ser det så gyllent og fint ut. Og denne gangen skal jeg synge om at det så herlig kyss på en jente. Det jo så gærent.